Følg med nå. Hva har disse bildene til felles? Dette er resultater av bioteknologisk utvikling. Yoghurten er laget ved hjelp av bakterier. Håndkremen inneholder ekstrakt av rekeskall som bindemiddel. Kua er nitidig avlet fram. Medisiner produseres av genmodifiserte bakterier. Ølet er brygget med enzymer. Denne sauen er en klon. Tomaten råtner mye senere. Aksene trenger mindre vann. DNA-profiler hjelper politi til å løse kriminalsaker. Jenta er et prøverørsbarn. Laksen er tykkere, rødere og bedre gjennom avlet. Så, hva er egentlig bioteknologi? Hva er bioteknologi? Skal jeg definere det på en måte? Ja, det er litt av et spørsmål, det. Bioteknologi er er faktisk ganske vanskelig å definere helt presist. Ja, det må jeg tenke litt på. Bioteknologi, det er da en verktøykasse. Litt som sånn Lego-klosser. Kunnskap og teknologi som har med det levende livet å gjøre på en måte. Jeg bruker biologisk materiale for å skaffe ny kunnskap om biologien. All anvendelse av biologisk forskning kalles i dag for bioteknologi. Bioteknologi er vel også knyttet opp imot nytteverdi for menneskene å lage da produkter som vi har nytte av. Bruk av biologisk kunnskap til å skape produkter som er interessante for mennesker. Ja. De første eksemplene på anvendt bioteknologi stammer fra Mesopotamia for 6000 år siden. Sumerne oppdaget at sukkeret var den begynte å gjære, og vips, hadde de oppfunnet ølet. Fire tusen år senere hadde egypterne funnet ut at man kunne få brød til å heve ved hjelp av levende gjærceller, og ost med løype fra kalvemage. I 1590 oppfant den nederlandske optikeren Zacharias Janssen mikroskopet. For første gang hadde man muligheten til å studere prosesser på mikronivå. For første gang kunne man se hva som skjedde når et brød hevet seg. Øl gjæret og en person ble syk. En mikroskopisk verden åpnet seg. La oss ta et dykk ned i denne mikroskopiske verdenen. Dette er en celle. Bare noen få mikrometer i diameter. Det er den minste bestanddelen av liv. Og her inne jobber bioteknologene. Det finnes mange forskjellige celletyper. De deles inn i to hovedgrupper. Eukaryote celler og prokaryote celler. Eukaryote celler er de mest avanserte. De danner flercellede organismer som mennesker og gulrøtter. Prokaryote celler er alltid en encellet organisme. De er mye mindre enn de eukaryote. Vi kjenner dem best som bakterier. Alle celletyper, enkle og avanserte, har én viktig ting til felles. De har DNA. I DNA ligger kodene som forteller cellene hva de skal gjøre. Alle levende organismer bruker den samme DNA-koden. Den er universell. Bioteknologi handler altså om å forstå hvordan cellene fungerer, og hvordan utnytte denne kunnskapen til å lage nye medisiner, bedre planter, eller rett og slett yoghurt. I Norge er vi nemlig veldig glade i bakterier. Bakterier med jordbær. Bakterier med melon. Eller, bakterier med vanilje. Fra gammelt da, så var jo melkesyrebakterien bruk for å konservere maten. Altså om det var meieriprodukter, eller om det var spekepølser, eller hva det var for noe. I dag så bruker vi jo det bevisst, men vi bruker det industrielt og styrer prosessene veldig, sånn at alt er veldig kontrollert. Det er jo der produktutviklingen gjerne kommer, at du ønsker et spesielt sluttprodukt som du da må velge en bakteriekultur som er sånn eller sånn, og som gir det og det resultatet. Her har vi da yoghurtbakteriene i konsentrert frossen form. Dette er det vi trenger for å få yoghurt. Det er ikke så veldig mye som skiller moderne yoghurtproduksjon fra tradisjonell, sånn som man gjorde i gamle dager. Når man skal lage yoghurt, da bruker man to typer bakterier. Det er Lactobacillus delbrueckii subspecies vulgaricus, og så er det Streptococcus thermophilus. Disse bakteriene er overhovedet ikke farlige for menneskene.
Nå har jeg akkurat målt pH-en for å sjekke at den har kommet så lavt ned som vi ønsker å ha den, både i forhold til smak og konsistens på sluttproduktet. Når produktet ferdig fermentert, altså syrene, så kjøles det, og så emballeres det. Og så har du en yoghurt som inneholder levende bakterier, og som oppbevares kjølt frem til du konsumerer den. Å bruke melkesyrebakterier for å konservere mat har vært kjent i lang tid. Men med ny kunnskap om hvordan celler fungerer, håper man å kunne lage en funksjonell matvariant av yoghurt, som ikke bare smaker godt. Bakterier er viktig, og vi vet jo at det har en påvirkning på immunforsvar. Og samtidig så er det også sånn at man tror det kan virke inn på kreft og blodtrykk og andre ting. Bioteknologien handler om å sette cellene i arbeid, på utrolig mange måter. Hos Tine bruker de bakterier. På Universitetet for miljø- og biovitenskap arbeider de med enzymer. Et enzym det egentlig et protein som kan katalysere kemiske reaksjoner. Hadde vi ikke hatt enzymer, så hadde det ikke vært noe liv. Så når du spiser mat for eksempel, du spiser sukker, og det skal til slutt ende med at du beveger armen din eller går til butikken, så det enzymer som katalyserer alle kemiske reaksjoner som må til, fra at det en sukkermolekyl til at du beveger armen din. Vi veldig opptatt av å bruke enzymer til å gjøre nyttige ting for oss mennesker. Og helt konkret forsker de på hvordan enzymer kan lage alternativt drivstoff. Nå i dag det veldig stor interesse for å bryte ned biomasse for å lage bioetanol. En av de vanskeligste oppgavene der, det er faktisk å bryte ned den trestokken til sukker som så kan fermenteres til etanol. Og enzymer kan gjøre den jobben. Alle har jo sett sopp i skogen som bryter ned trestokker, så disse soppene de produserer enzymer som i stand til å gjøre akkurat det vi ute etter. Når man så har fått tak i det enzymet, og alt dette finnes det gode teknikker for, så kloner man genet, man identifiserer og kloner genet til dette enzymet. Når man har kommet så langt, så kan man overprodusere det proteinet, rense det, karakterisere det. Selv om det veldig høyteknologisk, så det faktisk på naturens premisser. Naturen genetisk sett ekstremt fleksibel. Gener flyttes fra den ene til den andre organismen hele tiden. Enzymteknologene ikke alene om å ville forme og styre naturlige prosesser. I Norge har man systematisk avlet på sterke hofter og store djur i årtier. Og her har vi dag oss fra Gjøvik. For noen djur. Ja, her blir det fløte til kaffen. Og her kommer en annen dristig variant fra Røro. Og dæven, den styggeste kua jeg har sett. Hun kommer nok fra Sverige. Avl det beste utvalg av mange varianter. Og det det som skjer i naturen nå. Det den som best tilpasset. Og det slik man faktisk i moderne avl også velger ut de dyrene man skal bruke i avl, de som best tilpasset de ønskene vi har. Avl egentlig vært der siden menneskene begynte med husdyr. Ytelsen mye høyere, de mjølker mye bedre enn de gjorde for bare 15-20 år siden. Det ytelsen mye høyere. Avlsarbeidet til Geno egentlig ingen hemmelighet. Vi bruker kvantitativ genetikk. Det betyr at vi egentlig registrerer massevis av forhold rundt dyra, og ut fra det så velger vi de beste kombinasjonene. Hva så forskjellen mellom tradisjonell avl og moderne bioteknologi? Prinsipielt det kanskje det samme, men i praksis kan man jobbe mye mer målrettet og raskt ved hjelp av nye teknikker og maskiner fra molekylærbiologenes laboratorier. Vi kan produsere medisiner ved hjelp av genmodifiserte gjærbakterier. Vi kan lage poteter som tåler frost, ris med A-vitaminer og hvete som trenger lite vann. Vi kan finne årsaken til å kurere en rekke sykdommer. Vi kan produsere effektive vaksiner mot sykdommer som før var dødelige. Finne nye energikilder. Kanskje til og med finne løsninger på alvorlige klimaproblemer. Med moderne genteknologi kan forskere få resultater som for bare noen tiår siden var ren science fiction. Man tror hva framtiden vil bringe. Jeg sier det. Jeg har ingen krystallkule, så det vet jeg ikke. Men det jo ingen tvil om at utviklingen går rasende fort framover. Genteknologi har jo kommet på 70-tallet og har gitt enorme muligheter som utvider seg og utvider seg og utvider seg. I 10 år kan vi kanskje diagnostisere alle sykdommer som har en genetisk komponent.
helt naturlig å bruke genteknologi i planteforedlingen som ett av redskapene i verktøykassa. Elegante behandlingsmetoder, fordi at man forstår molekylærbiologien til sykdommene bedre. Spørsmålet er, en ting i dag, hva som er mulig, en annen ting er hva som vi vil ha lov til å gjøre. Dette er en utvikling som har vært eksponentiell, altså den begynte sånn og går raskere og raskere og raskere. Flere og flere jobber med dette, og stadig nye muligheter åpner seg. Så det er ingen fare for at det blir noe arbeidsledighet blant bioteknologer i overskuelig fremtiden.